Vi driver bare og tester litt, vi er klar for sending, så vi skal slippe å holde på med dette her mens vi er i gang. Da blir det sånn som det er. Vi må ta vekk denne kanten da. Vi kan ha den. Ja, sånn. Sånn som det går. Ja. Er det tidsleide? Sånn og sånn direkte. Er det noe, det er cirka 10 minutter igjen til vi begynner. Vi ønsker de som har kommet inn på de siste minuttene å velkommen. Som sagt, som vi har sagt et par ganger før, vi kan ikke se dere, så dere kan gjøre hva dere vil, mens dere ser oss, så vi må skjerpe oss litt på vår side. Vi gleder oss virkelig til å ta fatt på denne gjennomgangen her, og håper at dere er klar for å stille spørsmål når så langt kommer. Ta gjerne og test spørrefunksjonen vår. Den ligger oppe i høyre hjørne. Så trenger ikke stille noen fornuftige spørsmål. Du kan bare skrive sånn at du blir kjent med hvordan funksjonen fungerer. Vi driver og tester litt, og nå er det bare 8 minutter igjen til vi starter. Jeg ser folk begynner å komme på her. Det er bra. Vi har nevnt det før, der er en spørrefunksjon oppe til høyre. Ta gjerne og test den nå, da jeg kan stille spørsmål underveis her. Men bare test den nå, så blir dere vant til hvordan den fungerer. Og bare slik at jeg er oppmerksom på det, så kan vi ikke se dere, men dere kan se oss. Så dere kan gjøre hva dere vil, mens vi må stort sett passe på å holde oss til saken. Ansiktet skiftet litt. Ja. Hei. Ja, nå er det bare 7 minutter. Så da er vi snart klar. Jeg håper dere er det også. Vi ser frem til å få gått igjennom her. Så dere må gjerne bruke spørsmålknappen oppe til høyre. Der har vi fått en som har gitt en beskjed. Ja, så bra. Monika, se og hører. Gleder meg. Det er godt. Det er bra å ha fått bekreftelse på at vi har kontakt med dere. Det er flott. Takk for hjelpen, Monika. Så den funksjonen, den spørrefunksjonen, den kan jeg altså bruke til å stille spørsmål. Der er det flere som hører oss. Bra. Takk skal dere ha. Kort informasjon om den spørreboksen. Den, hvis du ser oppe til høyre i bildet av Jørn, så ser du en hvor skal jeg forklare den boksen?
En sånn akkurat som en liten... En kvadrat med flere kvadrater inni. Ja. Litt lite intuitiv, men en gang du trykker der så kommer det opp en som heter spør i vei. Hvis du trykker på den så kan du stille et spørsmål. Så ser vi det på skjermen her. Ja. Så det er en kvadrat oppe til høyre i den svarte boksen. Og den er full av flere mindre kvadrater. Der, trykk på den, så kan dere stille spørsmål. Så nå er det flere som har funnet ut av det, det er bra. Så vi kommer til å gå gjennom en presentasjon først, men dere må gjerne bare skrive spørsmål etter hvert som dere kommer på de spørsmålene. Men jeg tror vi skal samle opp spørsmål til helt på slutt, slik at vi får en gjennomgang som henger sammen. Og kanskje en del av spørsmålene som blir stilt blir besvart underveis. Så vi samler opp hakkete lyd. Er det her eller der er det et spørsmål? Dette er det første spørsmålet, det tar vi før vi setter i gang. Er det ingen hakkete lyd hos oss? Så da tror jeg det må være hos deg. Vi tar opp dette her på vi filmer dette, slik at hver av en av dere som deltar, dere vil også få tilsendt en mail etterpå med kopi ut av sendingen. Så kan hende hvis det er litt dårlig lyd nå, at det blir bedre lyd når dere får lastet det ned. Er det flere som har problemer med hakkete lyd, eller... Vi ligger litt etter i sending. Altså, når dere ser meg nå, så har jeg sagt at det får ca. 30 sekunder. Det er litt tidslegg på dette. Men lyden pleier normalt å være bra, men gi beskjed hvis det er et eller annet problem med lyden. Det er nå ca. 5 minutter til vi starter. Så ta gjerne og test ut, som sagt, for de av dere som kom på nå i ettertid, ta gjerne og test ut den spørrefunksjonen hvis dere ønsker å stille spørsmål. Spørrefunksjonen, det er som vi har sagt tidligere, det er en kvadrat øverst i høyre hjørne av den svarte rammen. Inni den kvadraten så er det flere mindre kvadrater. Når du trykker på den kvadraten, så kommer du til spørrefunksjonen. Ingenting i veien for at dere tester og skriver et eller annet, bare for å få følelse med hvordan det fungerer. Og så kan dere stille spørsmål underveis, og så besvarer vi de på slutten av sendingen. Håper dere er like fint vær som vi har. Her skinner sol, og det er nydelig. Så vi gleder oss til å komme ut og få ta et bilde etterpå. Ja, nå ser jeg at det kommer til. Det blir litt gjentagelse for dere som har vært på en stund, men ser det kommer på flere underveis, og det vi bare ønsker å minne om spørrefunksjonen, som er en kvadrat øverst i det svarte feltet til høyre i det svarte feltet. Inni den kvadraten så er det flere andre mindre kvadrater. Og trykker på den kvadraten, så kommer du til spørrefunksjonen. Og det er bare til å bli kjent med den. Vi ønsker spørsmål, det er bare hyggelig. Og dere må gjerne stille spørsmål underveis, og vi kommer til å besvare de på slutten av sendingen. For å få litt flyt i sendingen. Her har vi fått hjelp fra Vibeke. Kvadraten du trykker på heter question and answer, altså Q&A, med smilefjes bak, og sol skinner hos Vibeke også. Det er bra. Takk for hjelpen.
Ja, nå det 1 minutt til klokken 12, så vi kommer til å starte 2 over 12. Vi opererer med et akademisk kvarter på 2 minutter, så får de som er for sent, de får henge seg på etter hvert. Jeg får både lyd fra opptak og direkte samtidig får vi beskjed på her. Hva menes med det? Skal vi se. Gro, hører du lyden klart og tydelig? Det kan jo hende du har den oppe to steder, at du åpner to linker. For du kan se videoen inne på YouTube samtidig på den linken som er sendt, så du trenger bare ha det åpnet ett sted. Håper jeg har svar. Kvitter gjerne ut om det fungerer bedre nå, Gro. Hvis det er et eller annet problem, så skal vi sørge for at alle får tilsendt mail etterpå med kopi av sendingen. Ja. Jeg tror vi skal switche over til... Da tar vi og starter. Da ønsker vi alle velkommen. Og vi går i gang nå. Velkommen til dette seminaret, webinaret som det heter. I dette seminaret skal vi gå gjennom og fortelle litt om fotoklubben vår, som skal hjelpe deg til at du kan bli en bedre fotograf. Formålet med online fotokurs det er at vi skal lære folk å bli bedre til å fotografere, og vi ønsker å gjøre det på en mest mulig folkelig måte. Og vi skal se litt på hvordan dette fungerer. Det hele med å starte, ideen bak å starte, skape magiske bilder, starter allerede ved planlegging. Forskjell på en som tar bilder og en som knipser bilder, er at den som tar bilder har planlagt at den skal ta det bildet. En som knipser bilder, knipser det de kommer over. Og det gir normalt et veldig stort utslag i hvor sterkt et bilde kan bli, hvor magisk et bilde kan bli. Bedre planlegging gir bedre bilder. Vi skal ta og se på et eksempel. Dette er et bilde som er planlagt i lang tid. Og forutsetningen for å lykkes med å ta dette bildet her, det er en rype som letter av fra puddersnø, minus 20 grader. Og den har lagt i dokk, det vil si at den har lagt under snøen, når snøstormen har rast. Og der kan den ligge en dag eller to, og er helt umulig å se. Og det å få de forutsetningene hvor det er minus 20, det puddes ned, og sol, og lyset treffer på skrå inn på forsiden, slik at du får skygge på baksiden av ryggen for å kunne ta et bilde som er hvitt på hvitt. Det ligger det ganske mye arbeid bak. Og nå var jeg så heldig at jeg hadde en veldig god fuglehund som hjalp meg med å finne denne rypen, for vi så den ikke før den lettet. Men hunden hadde tatt stand, og da visste jeg at det lå en rype i dokk under det. 2 år brukte jeg på å jakte på dette bildet. Jeg visste hva jeg ville ha før jeg begynte, men jeg visste ikke eksakt hvordan det kom til å bli. Men når jeg endelig traff, så ble det som dette.
Planlegging er viktig. Det er det første som er forutsetningen i prosessen med å skape magiske bilder. Så kommer vi til det neste leddet i prosessen. Det er selve scenen og komposisjon. I det forrige bildet så var scenen, den visste, kjente jeg ikke til på forhånd. Jeg visste det måtte være puddersnø. Men i mange sammenhenger så kan du påvirke scenen din. Sånn så her, så har jeg påvirket scenen min. Jeg ville ha et, lage et bilde som skulle brukes til julekort. Et klassisk julemotiv. Og til det så trengte jeg dompapir. Rødt på hvitt gir sterk effekt. For å få dette til så må du ha en 10 kilo med solsikkefrø, for du lykkes ikke første gangen. Så du må være raus med solsikkefrøene. Du må lage en scene her hvor jeg har gjemt solsikkefrøene bakenfor det frosne granbaret som ligger i forgrunnen. Kameraet står på stativ, gravd ned for å komme akkurat på høyde inn mot fuglene. Jeg har testet fjernkontrollen. Den virker. Og jeg sitter på lur og følger med når fuglene kommer og begynner å krangle om maten. Og så må du finne den rette dagen, hvor denne scenen fungerer. At det er litt snø i luften for å få den magiske stemningen. Med snø som blir kastet rundt og opp, og virvler rundt omkring dompapene. Så det var scenen og komposisjon. Så over til selve fotograferingen. Fotograferingen, da er du med på den tekniske delen. De to elementene vi var gjennom nå før, det går på det kreativa og mer forberedende stadier. Det har mer med dine egne innstillinger å gjøre, og ikke med kamera sine innstillinger å gjøre. Nå skal vi se på selve fotograferingen, at kamera sine innstillinger har også veldig stor betydning for hvilket uttrykk du legger igjen på minnebrikken. Her er et bilde som er tatt inne fra Sognefjorden, i det sol går ned bak Haukåsen, som det heter. Bildet her er tatt med, det er egentlig satt sammen ut av tre bilder. Nå høres dette forferdelig komplisert ut, men som dere vil lære i fotoklubben vår, så er ikke dette så komplisert. Vi skal gjøre det enkelt, slik at dere kan ta tilsvarende bilder. Og dette bildet er da tatt basert på det som kalles HDR-teknikk. Nå bruker jeg et fremmedord, men se vekk på det. Det vil dere lære veldig enkelt hva jeg er for noe. Litt senere på kvelden, så tok jeg dette bildet. Det er fra samme sted, men jeg har beveget meg litt vekk. For nå har jeg tatt et bilde som har blitt tatt over mange minutter. Det er det som kalles for en lang eksponering. Så her har bildet fanget opp det som har skjedd i løpet av nesten 5 minutter. Og da får jeg himmel i bevegelse, og hav i bevegelse, og jeg får lyset til å gli inn i horisonten. Her har jeg valgt en litt annen komposisjon for å få mer syn, for å få synligere bevegelsene i skyene og i havet. Så se på forskjell, gå tilbake igjen der. Så her var det tre ganske vesentlig for å få frem solen og magien i forhold til det nære i bildet. Mens her har vi distansert oss vekk fra det nære og ser mer på bevegelsene i horisonten og fargene som fremkommer når du gjennomfører en lang eksponering. Eller du tar et bilde som over mange minutter. Og det er det fototekniske. Så nå har vi satt egentlig i prosessen så langt, så har vi satt på det kreative. Det som jeg sier, det er dine innstillinger. Nå ser vi på det tekniske som en fotoapparat til sine innstillinger. Og begge deler, jo mer bevisst du er på bruken av begge de to innstillingene, jo mer magi får du i bildene dine. Og så kommer vi til det, den fasen som når du har tatt bildene dine, og kommer hjem og åpner bildene dine på PC-en, så kan du faktisk fortsette å forbedre kvaliteten av bildene dine. Og her hadde det å ta, vi skal se på et eksempel, det er kanskje den enkleste måten å forklare dette på. Her har jeg vært ute og tatt et bilde.
Det er ute i en seter på en fantastisk morgen. Men mange av dere har sikkert opplevd dette, at dere tar fantastiske bilder. Dere synes det er så fin stemning. Knallfarger. Nydelig lys. Og så kommer dere hjem og åpner bildene. Så blir dere skuffet. Dere ser ikke det dere den gangen så, når dere åpner bildene. Poenget med redigering det er at det ligger masse informasjon i bildet som du har tatt, som du ikke har brukt før du har begynt å redigere bildet. Så jeg pleier å si at når du er ute og tar bilder, så tar du ikke bilder. Du er ute og henter inn informasjon. Så når du kommer hjem, du fremkaller bildene dine, at det er da det blir bilder. Før du har redigert bildet ditt, så er det bare informasjon. Så etter en halvtime i mørkerommet, eller det som i dag heter Lightroom, så ser bildet sånn ut. Da har jeg fått hentet ut den informasjonen som jeg var ute og samlet inn, og tolket den på den måten som jeg mener var nærmest det inntrykket jeg hadde når jeg var der og tok bildet. Det redigerer. Og det er ikke vanskelig å se betydningen av redigering når vi sammenligner de to bildene. Det du ser rundt deg i dag ut av profesjonelle bilder og reklame, så er 99,9% ut av de bildene, kanskje 99,99% av de bildene, redigert. Redigering blir stadig viktigere del av det å skape bilder. Det fine med redigeringsverktøy i dag er at det også gir deg mulighet til å være kreativ etter du har tatt bilder. Så det betyr at vi nå ser over en prosess som i sum er består av ganske mange kreative elementer, og som gir deg ganske mange muligheter der som man behersker teknikken og det kreative. Det siste i kalle verdikjeden av å få frem et magisk bilde, det er presentasjon. Presentasjon, de aller fleste av oss er vant til å se bilder på skjermen. Det er der vi ser bilder stort sett i dag. Men noen ganger skal du ha et bilde på Instagram, noen ganger skal du ha et bilde som du selv ønsker å bare beholde. Andre ganger skal du ta en print ut og henge det på veggen. Og avhengig av hvilket medium du presenterer bildet ditt på, så stiller det ulike krav til forberedelser for at det bildet skal bli best mulig. Det er også noe vi hjelper til med i klubben vår. Hvordan får du best mulig print? Der har vi også veldig gode, gunstige avtaler i forhold til det å printe på lerret, på akryl, på aluminium og ulike formater. Og da har vi vært igjennom selve prosessen med å ta bilder og skape magi. Innenfor dette så finnes det igjen en rekke sjangere. Du har landskapsfotografering, makrofotografering, portrettfotografering for eksempel. Sånn som her, et landskapsbilde, det stiller sine krav til det å ta et bilde. Mens et makrobilde, da ser du på de nære tingene. Det er helt annen type teknikk, det er helt annen type utstyr. Og det stiller også en annen type form for kreativitet. Så ved å forberede seg, at du bare vet hvilket type bilder du skal ta, så betyr det også å ta med deg rett utstyr. Og du leter etter de rette tingene på de rette stedene. Og på 30 igjen, det er som sagt noe helt annet. Sort-hvitt er annerledes enn farge. Så det er mange sjanger innenfor fotografering. Du kan ha dyr, fine art, produkt, PR, reklame. Sånn som så her, dyrefotografering har igjen en annen teknikk enn landskapsfotografering, som vi så på. Portrett, det kan være portrett ut av dine venner. Her kombinerer du to sjanger, dyr og portrett for eksempel. Så kunnskap fra en sjanger er interessant å overføre til en annen sjanger. Så selv om man driver hovedsaker for eksempel med landskapsfotografering eller portrettfotografering, så er det ofte en fordel å ha kunnskap om de andre
fotograferingsartene, for det ligger teknikker, og det ligger ideer som kan inspirere inn og på tvers av de ulike sjangerne. Her for eksempel så kan det være interessant å bruke lang eksponering for en firmapresentasjon. Her, hvordan skal man ta bilder når man driver med fotografering av sport? Det vi har prøvd å vise deg nå, det er egentlig at du har en prosess når du skal ta bilder. Jo bedre du er på den prosessen, jo mer du forstår av den prosessen, jo bedre blir bildene dine på slutten. Og jo flere typer sjanger av fotografering du behersker, jo mer moro har du med det. Og hele poenget med å ta et bilde, det er jo at du skal kunne klare å formidle den historien du hadde med bildet, den historien du opplevde på stedet eller i situasjonen, og formidle den, ta vare på den og kunne presentere den, enten for deg selv, dine venner, dine kunder, hvem det måtte være, en eller annen gang i fremtiden. Så fotografering, det handler om på best mulig måte å formidle en historie. I forhold til det, så er det et konkret tips jeg kan gi dere i dag, det er at jeg vil si at et hvert bilde bør ha et navn. En tittel. En tittel betyr at du har tatt stilling til hva du ønsker å formidle. Og da, hvis du begynner å tenke de baner, så er du med på å forsterke din egen kreative prosess. Og da beveger du deg et stort steg vekk ifra å knipse bilder, som du tilfeldigvis skulle dukke opp, til å ta bilder som inneholder magi. Når alt dette er sagt, så høres dette kanskje veldig komplisert ut, men det er ikke så komplisert. Vi har prøvd å sette dette her i system, og prøvd å lage en læreprosess og et læremiljø som skal være morsomt, utfordrende, men samtidig også enkelt med lav terskel. Slik at flest mulig skal kunne delta utifra sine egne ambisjoner og sitt eget utgangspunkt. Så vi ønsker å invitere flest mulig med inn i dette uendelige universet som vi presenterte i sted, uten muligheter. Vi ønsker å invitere deg med inn i en folkelig fotoklubb, hvor vi setter læring og stimulering av motivasjon i fokus. Det er det viktigste formålet med fotoklubben vår. Det er at hver enkelt av dere skal lære best mulig på den måten dere ønsker, med størst mulig motivasjon. Vi ser motivasjon som faktisk noe av det viktigste vi kan tilføre. Hvis det skal være en klubb som er på nett, og hvor kunnskap er tilgjengelig når du har tid og når du har behov. Det betyr at om du ikke kan møte opp på onsdag igjen, så spiller det ingen rolle. Da kan du få med deg samme informasjon søndagskveld, hvis du måtte ønske det. Og vi skal prøve å holde best mulig dialog og mest mulig tilgjengelighet på all informasjon vi serverer. Slik at du bestemmer ditt eget tempo for hva du måtte ønske å fordype deg i på det tidspunktet du selv måtte ønske. Vi ser også det er viktig at når vi har en klubb som er på nett, at vi også har et nettverk av fotografer som kan besvare dine spørsmål. På den måten så er vi også med på å hjelpe folk over eventuelle kneiker, eventuelle individuelle problemer eller utfordringer folk måtte ha. Jeg tror vi har vist at vi prøver vårt ytterste for å lykkes med det, og det kommer vi til å holde fast med. Det er et viktig prinsipp for oss. Vi vil ha alle med, og alle skal forstå, og alle skal få svar. Og i den forbindelse så er det ingen spørsmål som er feil. Og det er også noe vi vil oppfordre til de erfarne medlemmer, det er at de også deler sin kunnskap med nye medlemmer som kommer til, og medlemmer som har mindre erfaring. Så vi prøver å stimulere til et læremiljø,
Det er ofte slik at selv om man kan mye, så lærer man mye ved å lære fra seg. Og det kommer vi til å oppfordre, som sagt, eksisterende medlemmer. Det skal være hyggelig å komme inn i klubben som nytt medlem. En klubb som stimulerer til kreativitet, det skal vi også få til. Vi skal gi dere rikelig med utfordringer, og vi skal sørge for å ta individuelle hensyn. Og ja, vi skal ta noen eksempler på det. Ikke med en gang, men om en liten stund. Det siste området vi satser på, det er å ha et bredt tilbud av folkelig kurs. Og at disse kursene satt i system, at man kan følge liksom en rød tråd og fordype seg innenfor de områdene man måtte ønske. Skulle man senere ønske å fordype seg i et annet område, så ligger kurskatalogen tilgjengelig. Og det blir lett å gå fra et kurs over til et annet kurs. Vi vektlegger veldig mye det pedagogiske del i kursene. At de skal være mest mulig folkelige. Vi prøver å unngå tekniske uttrykk. De som kan de tekniske uttrykkene, de forstår hva vi snakker om. De som ikke kan de tekniske uttrykkene, de skal også forstå hva vi snakker om. Så vi har ingen behov for å vise at vi kan en rekke med tekniske uttrykk. Det er bare med til å øke barrierene. Vi er til for å senke barrierene. Så oppsummert så er vi en klubb hvor alle er velkommen. Og nå skal vi avslutningsvis gå igjennom oss og se hva er det som ligger ute elementet, hva er tilbudet i klubben? Jo, vi begynner der hvor vi avsluttet. Vi har et kurstilbud med sterkt rabatterte priser. Vi har en plan for utvikling ut av kursene våre, og vi har allerede en del kurs som er klar. Og vi regner med at vi har en fullverdig kurspakke klar til juni neste år, som i prinsippet skal dekke de aller viktigste sjangerne innenfor fotografering, og skal kunne ta deg fra en nybegynner til en som redigerer sine egne bilder innenfor den sjangeren, eller de sjangerne vedkommende måtte ønske, i løpet av relativt kort tid. Vi kjører noe som heter torsdagstema. Der utfordrer vi alle klubbmedlemmene til ett tema. Formålet med det er at ved å ha ett tema en gang i uken som folk diskuterer, så får man veldig mange synspunkter på samme sak. Det styrker læreprosessen. Og det gir inspirasjon og motivasjon når man ser hvordan andre har løst samme oppgave. Oppgavene her kan være av og til teknisk karakter for å se om det er ting som vi kan gjøre smartere med fotoapparater. Og de vil av og til være av kreativ karakter for å utfordre oss på det kreative. Altså vi jobber hele tiden med de to innstillingene, den vi har i hodet og den vi har i kamera. Svar fra en fotograf, det får du på hei@onlinefotokurs.no. Hvis du har spørsmål, så retter du det bare til hei, og så får du svar. Det vi har jobbet med å utvikle siste måneder, det er noe som vi vil lansere om ikke så lenge. Det er en database hvor alle disse spørsmålene og svarene vil bli systematisert, slik at man også kan få svar raskere på spørsmål som allerede er stilt tidligere. Så det ser vi frem til å lansere den muligheten. Det vi også tilbyr, det er en lukket Facebook-gruppe hvor folk kan utveksle erfaring, vise frem bildene sine, be om tilbakemelding, gi tilbakemelding, og alltid en konstruktiv og en positiv tone. Og det vi oppmuntrer til der, det er at Facebook-gruppen vår, den har vi ikke for at det skal være et sted hvor du skal samle likes. Det finnes det mange andre steder man kan gjøre på nettet.
Facebook-gruppen vår er til for at man skal tørre å be om tilbakemelding og ønske å gi tilbakemelding på en konstruktiv måte. For på den måten styrker vi læremiljøet vårt. Vi kommer til å se på en del prosjekter. Vi skal ikke gå inn på spesifikke prosjekter nå, men vi kommer til å ta opp en del prosjekter. Vi tror det kan være spennende. Kursprogrammet det har vi for så vidt snakket igjennom. Vi prøver å dekke hele universet som vi innledet med, og at det skal være et kursprogram som leder frem, helt frem til at vi skal kunne følge deg, frem til å kunne bli fotograf. Workshops og studieturer, det kommer vi også med. Vi har ikke noe planlagt der akkurat nå, men vi ser for oss at vi begynner med det sannsynligvis til våren. Det som vi kommer til å satse aller mest på, det er webinar. Workshops og studieturer, det blir ofte dyre løsninger. Mens webinar, så liksom vi holder nå, det blir mye enklere løsninger, hvor fler kan delta, og dermed får vi prisen ned. Så det betyr vi sitter med et nettverk av internasjonale fotografer som er i toppklasse innenfor ulike sjanger, så vi kan invitere inn til spennende foredrag, vi kan fordype oss i et spesielt objektiv, vi kan fordype oss i et konkret spørsmål, og så diskutere det, slik at alle får svar. Så denne formen for kommunikasjon som vi har her til dere nå, er en kommunikasjonsform som vi anvender i klubben, og som vi vil satse enda mer på å utvikle. Og så vil vi etter hvert komme med noen fordeler. Konkret nå så har vi avtale om rimelig print, og ikke minst support for print. Det er også printet bilde, det er ikke bare til å trykke på print. Hvis du skal ha et høykvalitets printbilde, så er det faktisk en del ting man må tenke gjennom. Og her har vi også får vi også muligheten til å få hjelp fra en profesjonal printshop. Vi kommer altså sannsynligvis til å holde et webseminar hvor du kan påvirke din print i løpet av høsten. Så dermed så vil du også, hvis du skal holde en utstilling, hvis du skal bare gi bort et bilde, hvis du ønsker å henge opp et bilde på veggen, så får du printet det billigere gjennom klubben vår. Så det var klubben vår. Oppsummert så skal alt dette være folkelig, og vi ser at spørsmålstegn teller mer enn likes. Nettopp for å styrke læreprosessen. Det var det vi hadde tenkt å gå igjennom før vi eventuelt tar spørsmål. Og da switcher vi over til fra presentasjonsmodus til live-modus. Hei! Nå skal vi se litt på spørsmål. Ja, takk Jørn. Da kan vi gå over til litt spørsmål nå, for de av dere som ikke fikk det med dere, så for å stille spørsmål så trykker du på det lille ikonet oppe til høyre i den svarte skjermen din. Da ser du en kvadrat med noen mindre kvadratøy, og hvis du trykker der, så kommer det opp spør i vei, står det på det ene ikonet der. Så da har du muligheten til å stille inn spørsmål, så skal vi besvare dem. Vi så vi fikk en kommentar underveis at vi kunne ta presentasjonen på større bilde, men det er av en eller annen grunn så fungerer ikke det. Da går det ikke an å bla videre, så vi håper at bildene var mulig å se de allikevel. Vi kan ta og sende ut presentasjonen i mailsform, sånn at dere kan se på det i ro og mak. Hele det videoopptaket blir sendt på e-post i etterkant hvis du hadde noe trøbbel underveis, eller det blir noen ting som hakker, eller noen ting du vil se på nytt. Så et spørsmål her, har dere mange medlemmer? Og til det så kan vi si at vi synes vi har forferdelig mange medlemmer. Bakgrunnen for fotoklubben vår, det var at vi startet et samarbeid med Norge i bilder, hvor det var mange som ønsket å ha kurs i fotografering. Og det satte vi i gang i slutten av fjoråret, og lagde et enkelt kurs. Det ble veldig populært. Og så lagde vi et kurs til, det ble også populært. Og til sammen så er det
nå cirka 600-700 stykker som har tatt disse kursene. Og blant alle de som har tatt disse kursene, så har det kommet en del henvendelser om vi kunne skape et miljø for læring. Og det lanserte vi faktisk for en uke siden, selve klubbmedlemskapet. For vi så det at det kom inn såpass mange spørsmål, det var såpass mange individuelle behov, og vi så at det var så mange som ønsket å utvikle fotograferingen utover det å bare gjennomføre et kurs, men også ønsket å tilhøre et miljø for å lære. Så vi lanserte klubben vår for en uke siden, og nå er vi vel oppe i 60 medlemmer etter første uken. Langt over det vi hadde trodd. Vi har en forventning om at vi skal være et par tusen medlemmer på slutten av neste år. Ja, så det er vel til å si om klubben. Det vi gjør i prinsippet, Gro, det er at vi tar kursene våre og systematiserer de og utvider de, slik at vi kan få mye bredere kurspakke. Her kommer det som er, kan du kort forklare HDR-teknikk, hva det er for noe? Det kan veldig kort forklare hva HDR-teknikk er for noe. HDR, det dreier seg i prinsippet om å utnytte mest mulig informasjon for å skape en, kall det en tredimensional effekt i bildene. Det man ofte gjør, det er at man tar flere bilder, et lyst, et mørkt og et passe mørkt bilde, slik at du får mest mulig informasjon i summen av tre bilder, eller for den saks skyld fem eller syv eller flere bilder. Noen ganger så kan man også prøve teknikken med ett bilde, men det blir liksom ikke et rent HDR-bilde i mitt perspektiv. Summen av denne informasjonen setter du sammen til ett bilde, og det betyr at du får for eksempel for i skyggepartiene, så får du mer detaljer, og i de veldig lyse partiene av et bilde, så vil du også kunne hente ut mer informasjon. Veldig aktuelt når du fotograferer i motlys, og det er veldig mye forskjellig der. Vi har et kurs som kommer nå, som handler om HDR-redigering blant annet i Lightroom. Og det er en type teknikk som vi kommer til å diskutere veldig mye i klubben videre fremover. Og så kommer det et spørsmål til. Der må du svare på, André. Hvor melder man seg inn i klubben? Jo, det er en link på høyre siden på det webinaret her, så ser du det står en adresse til onlinefotokurs.no. Det bare trykker seg der, og så ser du en link på forsiden der. Det kan være greit å være obs på at hvis du allerede har kjøpt fotokurs, så må man først opprette en konto til der. Så hvis du får noen problemer underveis, så er det bare å sende en e-post til hey@onlinefotokurs.com, så skal vi hjelpe deg. Men det står øverst på nettsiden når du kommer inn. Så det er et spørsmål her. Skal vi se om vi får det opp. Det var Gro som stilte spørsmål om vi hadde mange medlemmer, og så hadde en oppfølging på det. Det er bra at du spør. Et spørsmål her om det er lett å drukne som medlem. Ja, altså, det er fint at du spør, for det er noe du absolutt ikke vil at skal skje. Det er hele poenget med at vi sier vi har en folkelig klubb. Det er også at vi ikke bare er en internettklubb, men vi er en klubb hvor du kan få support, eller sånn som vi har i dag. Hvis det er noen som har et problem, så kan vi ta det opp og diskutere det, og vi kan kjøre det i webinarsform. Men vi kan også ha funksjonen Hei, hvor du kan stille spørsmål til fotograf og få svar på dine spørsmål. Det er uavhengig om vi er 50 eller 2000 medlemmer. Det er tanken vår, og det er det vi kommer til å leve etter.
Det er et viktig prinsipp for oss. Læring er det absolutt det viktigste vi skal tilby. Så, ja, jeg håper det var svar på spørsmålet. Kan du legge til der, altså etter hvert som man blir mer, flere medlemmer også, så vil jo kvaliteten på innhold og diskusjonene øke også. Så er jo halve læringeffekten for mange, i hvert fall tilbakemeldingen, har vært at du lærer jo like mye som når du spør andre fotografer der inne og får tips. Plutselig når du stiller et spørsmål om redigering eller hva som helst, så har du plutselig, i tillegg til ditt svar, så har du 5-6 andre svar. Mm, det er riktig. Så læringseffekten vil jo gå synkront opp etter hvert som man blir flere der inne også. Mm. Styrken ligger jo også det at vi kjører en del tema, sant? Altså du konsentrerer diskusjonen om samme tema, og på den måten så får du opp flere synspunkter på samme. I og med at det er så stort univers, både ut av kreativitet og teknikk, så er det mange, mange løsninger på de samme tingene. Og det å få belyst tingene er kanskje det, på flere måter, er kanskje det som styrker læreprosessen mest. Og når det er også sagt, så er det helt i orden. Vi oppfordrer også til at folk løfter opp og foreslår tema for torsdags tema. Altså, det kan man enkelt gjøre ved å sende inn hei, sende inn mail til hei, og si at jeg ønsker å få diskutert sånn og sånn. Og så tar vi opp det tema og prøver å belyse det, og så får en diskusjon på det. Og for når det gjelder oppfølgingen som fra min side på Facebook, så prioriterer jeg spørsmål fremfor å trykke likes. Folk som har konkrete spørsmål eller ber oppfordrer om å få kommentar på bildet, de prioriterer jeg høyest. Ja. Lett. Så ikke... Da kan ikke jeg se flere spørsmål. Nei, takk Vibeke for påminnelsen av å nevne hvor man kan melde seg inn. Da har vi fått sagt det også. Noe mer du har lyst til å si, Jørn? Du nevnte litt det med den torsdagsklubben også. Det er jo en veldig fin arena for læring. Det ser vi jo på engasjementet som skapes rundt det, og alle de erfaringene som utvekler, sånn som noe du tar... kreativt nattbilde, måned og så videre. Da ser vi hvor mange spørsmål folk har stilt med forslag til komposisjon og innstilling og kamera og alt det her. Det utveksler masse gode ideer og tanker ja. Bak det. Ja, det er et veldig godt eksempel, André. Jeg tror nå etter dette torsdagstemaet her, så tror jeg de fleste vet hvordan de skal ta bildene ut av måneden i ulike varianter. Og det er et eksempel på hvordan torsdagstema fungerer. Og grunnen til at vi løftet det opp som tema, det er at det er spesiell begivenhet nå. Det er at natt til i morgen, så vil det klokken 04.46 være total måneformørkelse. Og da er månen rød. Og det skjer samtidig, nesten samtidig som det er fullmåne. Det var fullmåne i natt. Og så den neste gang det er total måneformørkelse, det tror jeg er i 2033. Så det er jo også en del av det vi gjør i klubben, det er jo å passe på når det skjer spesielle ting, og så videre, for å være behjelpelig, for å stimulere til kreativitet og motiver. Jeg kan legge til en ting mens vi snakker om det med klubbmedlemskap. Det er jo innholdet på kursene og torsdagstema, du var litt inne på det, er jo skapt av etterspørsel. Hva er det folk ønsker mest å lære, hva det folk sliter mest med når det kommer til fotografi. Så nå med landskapskurset, som er det siste kurset ditt, så har vi kanskje hatt 50-100 spørsmål på en måned med, som går akkurat på det med landskap. Da sier han sånn, ok, ja. Da har du satt deg ned, og så har du brukt noen uker på å gå igjennom og lage innhold ja. Som er relevant for å løse de problemene. Så alle kursene her er utviklet på basis av hva er det folk ønsker å bli bedre på. Det er helt riktig. Altså, meningen var å lansere landskapskurs om en måned. Men det var såpass mange spørsmål i gruppen. Så vi så at nå legger vi inn et ekstra gi, så vi har jobbet liksom dag og natt for å få det ferdig. Og det vi også gjør, som jeg glemte kanskje å si, at det er jo når vi får inn nye spørsmål, og vi ser at det kanskje har vært et svakhet med et kurs, at et kurs kan forbedres og så videre,
så vil de som har tatt kursene, de vil også få tilgang på nye versjoner ut av kursene. Så på den så vi har innfotografering, og eneste måten å få det til på, det er at vi har litt størrelse. Ja, det er et par kommentarer til. Hei, Wenche, godt at du ser og hører oss nå. Også Gros har stilt ut spørsmål på om den kom til kjøp av kamera. Og der, Jørn, det er et spørsmål som går veldig igjen. Jeg tenkte bare skulle si det eksempelet i går, når vi skulle ta at du har et kamera som koster 20 ganger mer enn mitt, men du sa jo at det er jo stort sett linseobjektiv som er kanskje den viktigste elementet. Det er liksom ikke det som avgjør om bildene blir fantastiske eller dårlige, nødvendigvis. Nei. Til å begynne med, i hvert fall. Til å begynne med, så er det ikke det. Det er faktisk det spørsmålet som ble tatt opp der, det er en gjenganger, altså hvilke objektiver skal jeg kjøpe, hvilke filter skal jeg kjøpe, og så videre. Vi prøver å løse noen av disse spørsmålene her i kurset som vi har nå, som går om landskapsfotografering, men jeg tror vi skal ta det typiske tema som vi bør ta opp i torsdags tema, det er hvordan skal du kombinere, hvordan lage en plan for det utstyret du ønsker å kjøpe. Det er forferdelig dyrt med fotoutstyr, og det er dessverre slik at jo bedre kvalitet, jo mer penger koster. Men så er det jo spørsmålet hvor mye kvalitet har en bruk for, hva skal en bruke dette til? Skal en ta bilder for det en skal selge bildene sine? Skal en ta en bilder for det en ønsker å ta vare på bildene, og så videre? Stort sett de fleste speilreflekskameraene i dag gir såpass god kvalitet at det er mer enn tilstrekkelig for de fleste formål. Men det vil være avhengig ut av om du skal ta dyre foto og så videre, landskap og så videre. Hva er dine interesser? Så hver en bør egentlig lage sin egen utstyrsplan. Og det tenkte vi skulle hjelpe til med gjennom blant annet et webseminar hvor vi diskuterer utstyrspakke. Hvordan ser en utstyrspakke ut for landskap? Hvordan ser en utstyrspakke ut for dyr, portrett og så videre? Og så kommer du til det konkrete valget når det gjelder valget av hvilket kamera man skal kjøpe, hvilket merke man skal kjøpe. Det er nesten en håpløs diskusjon. Vi er behjelpelige med å stille spørsmål og svare på det, den type spørsmål. Men jeg har ikke testet alle kamera. Når jeg får sånne spørsmål, så tar jeg de med meg, og så får jeg hjelp til å besvare på det. Sjekker jeg mitt nettverk om det er noen som har brukt tilsvarende kamera, og hvilke erfaringer de har med. Og så kommer jeg tilbake med et svar. Så jeg har fått ett spørsmål her. Det gjelder et systemkamera. Og jeg kan si med en gang, Gro, at det har ikke jeg prøvd. Men jeg skal prøve å besvare det individuelt. Det er også et godt tips er å ta, hvis du tar navnet på kameraet ditt, og så søker du på YouTube, så finner du ofte veldig greie beskrivelser der folk pakker opp et kamera, så går de gjennom basisinnstillingen. Så der kan denne YouTube for enkle innstillinger kan være en grei kanal. Ja, og det er igjen litt avhengig av hvor mye erfaring man selv har. Så forstår du generelt hvordan et kamera fungerer, så vil man kunne finne god hjelp der. Forstår du det ikke, så blir man kanskje bare mer forvirret. Og her hjelper vi til for å unngå at du skal bli forvirret. Den er god. Da ser det ut som det roer seg ned med spørsmål. Hvis det er noen flere spørsmål du kommer på utover dagen, så er det bare å sende en e-post. E-posten har vi repetert til, så kan du også bare stille spørsmål. Kommentere her inne, så plukker vi det opp etterpå. For ordens skyld, så hvis du går ut, sender det spørsmålet til Heid, sant? At onlinefotokurs.com, så er du sikker på at du får svar på det, sånn at ikke jeg glemmer det. Ok, fint. Takk, Jørn. Da vil vi se litt hvordan vi kan bli en enda bedre fotograf. Da sier jeg takk til alle dere som så på, og håper vi ser dere igjen i fotoklubben. Det ser vi frem til. På gjensyn. Ha det bra.